skal søke om noe helt annet. Det gjør jeg jo hele tiden. Det eldreforliket innebar mange ting. Det innebar en opptrappingsplan. Så er det alltid et element av skjønn. Men da er det altså slik at meg og... Jeg og Fremskrittspartiet kommer ikke til å være tilhenger av anstendighet. Hele 4 av 10 nordmenn, de mener at FRP er en trussel mot egenarten vår. Hva er grunnen til dette? At jeg skal kaste skit. That's it for today.